Stavanger, the most beautiful city. Se det, det så ikke galt ut for Stavanger. Hadde det bare vært 5 grader varmere, så kunne vi nesten sagt at det var sommerlig. Men det har i hvert fall fått asfalten til å tørke opp, og det skal være sol i dag, og så stiger temperaturen til 18 grader i morgen. Så, ja, etter den forferdelige starten på sommeren som har vært i Stavanger, så må jeg nesten si at det er ganske bra da. Men så kommer regnet tilbake igjen. Det varer ikke. Så nyt dagen i dag og i morgen. Her er temperaturoversikten over Europa. Dere ser at det har blitt relativt kjøligt i sør. Spania er ut av hetebølgen. Ha en riktig, riktig god tirsdag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap, folk ut. Nå begynner det å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg.